Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens vitnesbyrd. Og i dag så skal vi bli bedre kjent med Kristoffer. Hvordan ble du kristen? Nei, jeg vokste opp i en kristen familie, og jeg har jo hatt en slags barndomstru da, opp gjennom og sånn. Men så, ute i ungdommen, så må du jo komme til et standpunkt da, der du på en måte tar valget selv om å følge Jesus da. Så da sleit en del med om hva jeg skulle gjøre da, fordi at det er gjerne vanlig å legge seg midt i mylla liksom, men jeg fant jo ut at det var viktig å ta et standpunkt da. Og sånn. Samtidig så sleit jeg med depresjon og angst og sånn i ungdommen, og det var vanskelig. Hva som kom til det? Hvorfor det? Hæ? Hva som lå bak angst og depresjon? Var det noe? Nei, jeg tror ikke det var noe spesielt, egentlig. Altså, jeg tror på en måte bare det var negative tanker. Negative tanker, dårlig grubling og en del sånne ting, da. Så i hvert fall så sleit jeg en del i ungdommen med det, og sånn. Men så kjente jeg det at jeg ba til Jesus og sånn, at ting stillet, jeg søkte på en måte automatisk kristne plasser der jeg kunne få høre om Jesus og sånn. Så jeg gikk inn på Visjon Norge, og så sånn om på nattestid da. Familien min hadde lagt seg, og så satt jeg i sofaen og så på Visjon Norge. Så der utfordret jeg en til å be frelsesbønnen i land med deg da. Så da tenkte jeg det at jeg har lyst til å bli frelst. Om jeg ikke er det. Så jeg var veldig usikker på det. Så jeg bare frelsesbønnen i land med deg da. Så jeg tok et standpunkt der og da, at jeg har lyst til å følge Jesus og lyst til å gå all in for dette her. Så du gjorde det da. Så sleit jeg fortsatt med angst og depresjon, og det var ganske heftig da, over en periode. Men så en dag da, så satt jeg meg ned med Bibelen og ba litt, og las litt i Bibelen og så bare tenkte jeg at jeg var så lei av dette her. Alle disse vonde følelsene, tankene, og helt forferdelig å kjenne på dette der. Så jeg ba rett og slett til Jesus da, konkret, at kan du være så snill da, og bare ta det vekk. Jeg klarer ikke dette. Det er så utrolig vanskelig. Så da bare, plutselig, så var det som om Jesus bare skrudde på en lysbryter, og bare skrudde opp et lys i meg, og jeg bare kjente en sånn utrolig glede som bare for gjennom hele kroppen, og kjærlighet da, rett og slett. Det var utrolig sterkt da. Var liksom der nede, og så kom opp hit liksom. Det var helt fantastisk. Plutselig. Sånn liksom. Så det var Guds kraft altså. Den er utrolig sterk. Så selvfølgelig, du har dager der det kanskje ikke alltid er så greit og sånn, og det er jo sånn, men det er noe annet igjen da, enn å drive og gå rundt og føle på depresjon og angst og sånne ting da, men i hvert fall så er noe Jesus med oss. Når man kjenner på det da, og at dagene ikke er så gode, så er noe Jesus med, og det er godt å ha Jesus der, så med oss de dagene. Ja, så vi får en ekstra fred da. Ja da, gå rundt og ha den freden i livet. Og Jesus bare er med og velsigner dagene da, rett og slett. Så det er fantastisk. Sette mer pris på ting også gjerne da.
kjenner jeg i hvert fall. Ja. At det, det, ja. For eksempel når jeg skal ete mat. At jeg blir takknemlig da, til Jesus for at jeg har fått maten, liksom. Eller hvis jeg skal spille gitar eller et eller annet. Takknemlig til Jesus for at jeg har fått det, da. Men hvor gammel var du når, du, når det skjedde? Nei, jeg var en, jeg tror jeg var 16-17 år. 17 år? Ja. Så, det var noe. Ja, en tøff periode. Ja, en tøff periode. Så, sleit med det i flere år. Vart meg fri. Jesus, Jesus fiksa. Amen. Jeg har et favoritt bibelvers. Ja, jeg har jo. Det er så masse bra, vet du, i Bibelen. Ja. Men jeg er veldig glad i standardverset da, Johannes 3,16. Det synes jeg er fantastisk. Ja, da vil jeg takke for at du var frimodig og stilte opp på vitnesbyrdet. Så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på. Og Gud velsigne dere alle sammen.